Billy, don't run off. Gunilla inviterer de andre fruene på lunsj, men det ender fort i bitching dessverre, i svenske Hollywood-fruer, straks. Før modellene bruker de vanskelige minnene de har til noe positivt, i Topmodel USA klokken 15. Og finaleuka begynner med en skikkelig guttetur, men lykken varer ikke lenge. I Paradise Hotel klokken 21.30 i kveld.